på i den da. Vi kjører på med to reacts I dag for å feire 100 subs fra mener skoskot. Kaja! Ill. Men jeg feirer hovedsakelig 100 subs, men kjører også to reacts fordi jeg helt booms. Fuck, jeg tenker å slutte jobben for å lage reacts på fulltid, gutta. Fuck det pisset her. Fuck staten. Fuck corporate. Puh. Ok, men YLTV droppet ny musikk, så vi hopper jo rett bak YLTV. Alt YLTV gjør, vi jobber rett bak dem. Egentlig, YLTV burde sponse meg, voilà. Jeg tenker en ny webcam, gjør det at sponse meg. Jeg gir dere views, jeg gir dere mad cloud, mad views. Men ok, jeg droppet en låt, Yza, med ghetto-atmosfære. Jesus Kristus. Yza, har ikke hørt om ghetto-atmosfære. Folk har trodde jeg fra Kanten, eller det fra. Yza fra Kolstad, sørvest I Trondheim. Jesus, det ghetto I Trondheim nå. Hele Norge har blitt et ghetto, så det her. Hele Norge som innerst om Mogadishu plutselig. Men ok, vi får se hvor spa det Ok, la oss sjekke hvor Kolstad for helvete. For så kan alle snakke om gønner og fucking. Hva som skjer? Hvor Kolstad egentlig? Trondheim? Hvorfor snakker han ikke Trondheim-språk da? Hvorfor finner jeg ikke Kolstad Trondheim egentlig? Se på der, gutta. Så den I Nordpolen. Nei, det ikke for kolde. Hvorfor snakker han sånn da? Snakker jo sånn her fra Oslo. Oslo, Bjørn, bare player han? Eller snakker de sånn I Trondheim? Har de ikke dialekt der bare oppe, liksom? Jeg vet da faen, jeg mener seriøst, gutta. Hvorfor snakker du så mye om gønnere? Han lever I sentrum av eget militær. Så ikke AJ også sitter på tanks og fucking andre militære mortar striker alle. Hva som skjer? Ok, men det er grei da, rappet for så vidt helt ok, men det ikke noe special, skjønner du? Vi har hørt det her milliarder ganger nå, har vi ikke det? Alle driver og skriker og snakker om gønner og på gangsters og stjer. For helvete, begynner vi lei. Vi må rappe om bønn, skutter jeg ikke som tror på oppi seg. For helvete, men det er greit. Produksjonen var ikke top-notch. Det var litt sånn, må være greit, biten var ok, men det liksom det dårlig produsert alt sammen. Det høres jo som minibits, jo. Jeg vet ikke, rappingen var ok, det var greit, men det var greit, liksom. Det greit, men begynner å bli lei, altså. Tår opp tidlig, det ghetto atmosfær. Vi har på bare Gucci, bare masse merkeklær. Meg og mine gutta på vei opp til toppen. Vi trenger flere kilos og bare hente chaplain. Ok, det var greit. Men jeg begynner å bli litt lei av det gangsterpratet til folka. Jesus Christ. Men det var ok, det var greit. Jeg skal ikke være, det var fett, liksom. Det drill, det hardt, det trap, det kaos. Men jeg skjønte ikke hvorfor han pratet sånn, han var fra Trondheim da, de har vel dialekt der, var det ikke det? Jeg føler alle har dialekt rett, men når du kommer til Oslo snakker alle I dialekt da, det hørte ut som han var innerst, fucking Mortensrud, hørte han ikke det? Men ok, la oss skal vi lese kommentsa, høre hva folk sier, om de føler det eller ikke. Folk sier fire, hvor sjoferen fra, sier jeg skriver en la, så jeg bare står, hvor sjoferen fra moren din? Hvor moren din, kompis? Fuck, det beef I kommentarfeltene her, det ikke så mange, den kommer jo akkurat ut, men ok, gutta, hva skal jeg si, det var greit, men jeg vet ikke. Jeg må høre mer for å høre, men det var første låten sikkert da, så må man bare steppe opp. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg hadde ikke så mye å si. Vi får høre mer, vi skal slippe mer, men da må vi roe ned litt med det G-greiene. Så gi meg like, så gi meg subscribes, gi meg comments, all that good shit. Og så snakkes vi gutta, skratka, pa, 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 skoskot, kaja!